Hei og velkommen til ryddevideo for troppshallen i Oslo Turnforening. Vi starter her. Når man er ferdig her, så skal det alltid være tomt for matter. Og det skal være skal kun være en matte her, og så kan det stå en Pegasus og en Yurchenko-beskytter. Mattene man eventuelt bruker i gropa, de ligger her, og de kan legges opp her ved siden eller under av bommene. Trenger ikke å være helt perfekt. Så har vi noen vegger. Her ser dere springbrett, Pegasuser, trampetter. Alle disse har skilter, så du ser hva som skal være. Eventuelt hvis du lurer på hva de forskjellige heter, så har du en liten mal her, så du kan se. Går også videre langs denne siden her, hvor man også ser at her er det også definert med lapper, hva det skal være. Og så ser man da at det ikke må stå noe foran et brannslukningsapparat. Så går vi videre inn i styrkerommet, starter i hjørnet her. Her kan alt av sånne pinner og små ting være, pass på, ikke noe foran den. Ellers så setter man disse to knebøy-racksa der med to benker under, og trenger ikke å være helt perfekt. Så det kan ligge litt sånn halvveis lengt, så lenge ting er på plass. Alle vekter skal tilbake på sine steder, så det skal være sånn som det her. Ellers i squat-racket her, så lenge det er en stang, og så er det viktig at benpressmaskinen ikke har noen ekstra vekter på seg. Ellers pent og ryddig, og hvis du har noe ekstra bosu-baller, strikker eller et eller annet, så kan det legges i hjørnet her, eventuelt løftebeltet. Videre her så skal det alltid ligge én kloss til den hvite streken, og så skal kilen og en tjukkass ligge bak der til enhver tid. Foran her så skal det ikke være hverken noe gensere eller noe som helst. Det er en boks der for baller. Og så skal det også holdes ryddig. Du må gjerne ha med deg drikkeflaska og alt sånt her, men det må tas med hjem. Så det skal ikke stå noe oppå her annet enn en antibac. Whiteboardene, de setter man her når man er ferdig. Og så er det et PE-felt som skal stå der. Ellers så har vi en tjukkass her. Den er lett å gjøre. Hvis det er noen elever eller gymnaster som sitter oppå den, så er det veldig dumt. Da går den i stykker. Så den skal ikke, det er ingen som skal være oppå den når den står på høykant. Styrkerommet her. Det viktigste er å sette manualene riktig på plass. At det er tre stenger, det som er ekstra, inne i hjørnet. Og at vektene ligger pent og slik som de skal. Om det er 6 stykker av de grønne, eller 8, er ikke så mye å si. Alle tilløpsklosser som brukes mye, som er disse her, så ønsker vi at de gamle de ligger der, og de nye ligger der. Det er ikke så farlig, så lenge alle har kommet seg til denne plassen. Og ellers har du en tjukkass og en psykomatte, og så har du småmatter og diverse som ligger her. Her er ikke noe skilter, så dette må man bare vite. Så kommer vi over til siden her, og der er igjen disse lappene som står. Det er viktig at de stables på denne måten, så man ikke må for eksempel ned og hente en lang matte som ligger der, også, men da må du ta alle de korte, så de må stå opp etter sånn. Det er viktig. Trampetter, hvordan man gjør det med disse beskyttelsene, så lenge de er innenfor dette området, så kan de ligge der. Ellers henger man opp noen ekstra borrelåser her, og så har vi noen landingsmatter, og de vil da selvfølgelig være opp etter veggen, og når man er ferdig så er alle gropene plain. Og husk den blå ekstra der hvis man bruker det. Det var det. Da håper jeg alle kan holde det ryddig, og så blir det innmari bra.